Velkommen til Dokument Nyheter fredag 15. november. EU-kommisjonen må svare for sjefens vaksinetekstmeldinger til Pfizer. EU-kommisjonen nekter å utlevere sms'er som ble sendt til Pfizer-sjefen for å spikre vaksineavtale under pandemien. New York Times tar saken til EU-domstolen. Fredag må partene svare for seg i EU-domstolen i Luxemburg i saken som omtales som Pfizer-gate av Politico. I april 2021 avslørte The New York Times at personlig kontakt gjennom tekstmeldinger og telefonsamtaler mellom Pfizer-sjef Albert Bourla og EU-kommisjonens president Ursula von der Leyen var nødvendig for å spikre koronaavtalen. Journalister har ikke fått innsyn i tekstmeldinger utvekslet mellom de to, på tross av anmodninger om offentlig innsyn. The New York Times hevder at avslaget om å ikke utlevere sms'er er i strid med transparenslovverket i EU. I kjernen handler saken om hvorvidt EU-kommisjonen selv etterlever lovene de forventer at andre følger. EU-kommisjonen har sagt at sms'ene ikke lenger er i databasen, og har antydet at det ikke lenger finnes noe sted. En avtale med BioNTech Pfizer om kjøp av 1,8 milliarder doser fra våren 2021 ble anslått å være verdt 35 milliarder euro. I 2022 ble anskaffelsen etterforsket av EUs felles påtalemyndighet. Fredag vil det bli juridisk kamp ansikt til ansikt i offentligheten, skriver Politico. En avgjørelse er ventet først på nyåret. Robert F. Kennedy Jr. er utnevnt til helseminister. Donald Trump kunngjorde at Robert F. Kennedy Jr. blir minister med ansvar for helse- og sosialdepartementet. Den 70 år gamle tidligere demokraten er selv i åpenbart god form, og kan nok forvente å bli møtt med påstander om å være vaksinemotstander den kommende tiden, noe han har avfeid en rekke ganger. Imidlertid ønsker Kennedy en gjennomgang av vaksiner og offentlige helseprogram for å innrette dem etter best mulig helse og ikke mest mulig profitt til selskapene, oppgir han selv. En 17-åring anker ikke dom etter en eksplosjon ved en blokk i Oslo. En 17-åring er dømt til ett års fengsel etter en eksplosjon ved en blokk på Furuset i januar. Guttens advokat opplyser til NRK at han ikke anker dommen. 17-åringen ønsker å gjennomføre straffen og komme seg videre i livet, sier forsvarer Asfan Yar Tatal. Torsdag skrev avisa Oslo at gutten var dømt for i alt 13 forhold. Et av forholdene fant sted en natt i januar i år, da to fyrverkeribatteri eksploderte utenfor en blokk på Furuset. Gutten påsto i retten at det var et uskyldig ledd i en fyrverkerikrig med en venn, men ble ikke trodd av retten. Han ble også dømt for blant annet trusler og oppbevaring av flere våpen. Klima- og miljøministeren sier at Norge skal bort fra olje og gass. Sammen med Sør-Afrika skal fungerende klimaminister Tore O. Sandvik få verdens land til å bli enige om hvordan de skal fase ut fossile brensler under klimaoppmøtet i Baku. Det vanskeligste blir nok å få løftet ambisjonsnivået for flere av de nasjonene som skal utvikle seg videre, fordi utvikling krever energi, sier Sandvik til TV 2. Regjeringen har blitt kritisert for å være dobbeltmoralsk for å lede forhandlingene om kutt, samtidig som at olje- og gasseksporten skal fortsette og klimamålene ble avlyst i statsbudsjettet. Men klimaministeren understreker at Norge skal bort fra olje og gass. Det skal blant annet gjøres ved å fortsette den enorme satsingen på elbiler.
Giske har flertall på veien mot Stortinget. Trond Giske har nå passert 67 delegater som sier de vil stemme på ham til førsteplassen på stortingslisten, viser en oversikt fra TV 2. Dermed har Jonas Gahr Støre fått en utfordrer ved sin side foran stortingsvalget neste år. Støre har signalisert at han ikke er begeistret for Giskes comeback. Men han har ikke hatt noe mot Hadia Tajis comeback. Dermed nører han opp under motsetningene mellom de to leirene i partiet. Det skjer etter at Trondheim med 57 delegater og Røros Arbeiderparti med 3 delegater torsdag fikk følge av Malvik Arbeiderpartiet med 7 delegater, skriver TV 2. Nominasjonsmøtet består av 133 delegater fra partilagene i Sør-Trøndelag, og dersom de 67 delegatene stemmer i tråd med vedtakene fra sine lokallag, har Giske flertall. Det er dette møtet som skal vedta hvem som får stille til stortingsvalg for Trøndelag Arbeiderparti, og hvilken plass de skal ha på stortingslisten. Dette var nyhetene for i dag. Ha en riktig fin helg alle sammen. Takk for meg.